Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger regner det ganske kraftig, og det er til og med sendt ut oransje varsel for svært mye nedbør og dårlig vær. Ola har tenkt å vise oss været ifra bilen, og det er jo en veldig grei måte å gjøre det på. Det er jo alltid populært å se bilder ifra biler. Arolds dashcam på YouTube har jo forbausende mange seere. Og den viser jo da faktisk hele kjøreturen fra Mérida til Stavanger i sin helhet. Den altså var i dagslys vel å merke. I mørke, og når det regnet for mye til at det ble noen bilder, da ble kamera stoppet. Men det aller meste kan du se på Arolds dashcam. Ja, det er ikke akkurat nydelig vær i Stavanger. Og verre skal det bli. Ja, det er dager med dårlig vær i vente. Får bare håpe at det ikke kommer snø, men det gjør vel det. Det er i hvert fall ikke særlig kaldt langs kysten. Det ligger faktisk oppe i 10 grader. Det er jo ikke så gale det. Det er faktisk varmere enn kan vi ha det her i Mérida. Her har vi hatt nattefrost. Det får dere se i kaffebloggen, så kommer nå straks etter denne holde flotte LTV-vignetten. Så ha en riktig god lille lørdag og kos dere med kaffebloggen. Her NRK Dagsnytt klokken 12. Ja, god morgen mine venner. Ja, det har vel til og med blitt lille lørdag allerede. Jeg er så lei av dette været. Kan du forstå det? Se. Frost på bilvinduet. Det er vel ikke det i Norge engang akkurat nå. Det er ikke frost i Stavanger. Det er helt sykt. Jeg har flyktet for å unngå sånne ting. Rett og slett ble så drittleie at vi ville aldri mer oppleve frost. Ja, det var snø vi snakket om at vi ikke ville unngå da, eller at vi ikke ville ha mer igjen. Vi kom ikke på å nevne frost. Jeg tok det som en selvfølge at det er ikke frost, nattefrost i Spania. Men nå har vi altså tydeligvis tatt feil. Det er bare trist. Du vet, vi bodde jo på Sørlandet, og ble jo helt sjokkerte av vintrene der. Det var jo bare så ubehagelig. Det var så vondt å bo på Sørlandet. Så det var en vinter. Vi sto midt i snøkasset og kaoset, så sier jeg til andre, gidder vi dette et år til? Vi har snakket om Spania, skal vi ikke gjøre det nå? Den høsten drog vi ned med, eller samme høsten da, sånn at det ikke ble vinter, drog vi ned med bobil. Goalies og pleier å stå ut forbi her. Kikket etter hvor henne vi likte oss best. Brukte lang tid på det, vi brukte 2 år på det. For å finne Mérida som den beste byen. Vi fant Mérida med en gang, vi måtte jo sjekke den opp mot andre ting. Vi bodde for eksempel i Arsena, eller vi bodde vel ikke i Arsena, vi bodde i Fenteriet rett ved siden av Arsena i lange tid. Fant vel ut at selv om det var en kjekk plass, så var det litt vel øde. I en by som heter Fenteriet, de ødelagte fontenene. Må det jo være noe rart med. Det var det, men en veldig kjekk by. Den eneste byen som jeg har sett Bar El Diablo. Djevelbaren. Men jeg er sikker på at de som drev den følte seg provosert av de som drev baren på andre siden av plassen, for der lå Bar Dios. Så Guds bar på den ene siden av plassen og
djevelbaren på den andre siden av plassen. Bare i Fente-Heridos. Jeg kan godt anbefale en tur til Fente-Heridos, og hvis du kommer med bobil eller det så verre er, holdt jeg på å si, campingvogn eller telt, så legg deg til gjerne på den camping Madrional i Fente-Heridos. Koselig plass det. Det eneste som er litt dumt, at det var en veldig god kokk som jeg kalte for den tannløse, for han hadde bare 2 tenner igjen i kjeften. Han har fått seg tannoperasjon, så han er ikke til å kjenne igjen, men maten er. Så kan trygt spises. Så vi skal fortelle noe mer om film og kino og sånt, men det ser ikke ut så interessen er så liksom store for det. Det er ikke en eneste kommentar som går på det. Jo, Norsk Fagerradio sier for 2 dager siden at den var kjempeinteressant. Det var da det var om 70 millimeter da. Ja, det er varmere i Danmark. Her er faktisk det, Gabriel. Varmere i Danmark enn i Spania, det er helt syke greier. Ja, det er kjekt for de som julen er sosiale for det, men den har kommet langt forbi det punktet da. Nå er julen bare plagsomme. Det er kjekt når mor og far var i live og sånt, men nå? Nei, det er ikke noe greier. Det er rett og slett en triste tid. Masse nisser og, ja. Jeg kan ikke sitte og lese alle kommentarene her, jeg synes det er ikke så forferdelig mange heller, om jeg så må si. Ja, nei, det ser bedre ut i Danmark, det gjør det faktisk enn her. Kommer frost på vinduene og... Vet du hva? Vil dere se hva som gjorde at vi flyttet? Det som var utslagsgivende, det som gjorde at vi drog fra Norge, det var denne vinteren her. Helt grusomt, hva? Klar for tur til Eidehavn, minus 3,5 grad, litt fint snøvær. Så vi ser hvordan det går. Er det ikke kjekt å være fjellskjær for noen sekunder siden? Ja. Bilder av snø. Så fin dag på alle dager. Jeg måtte bare filme det litt av snøvær. Sånn, se. Kan jeg se hva du ser på for noen ting? Ups.
den. Skal du gå an nå? Så, hit. Bøy deg frem. Dette. Hei for meg. Hallo. Ikke ta noe. Jeg får ikke hive den og skremme hesten gjerne. Ja. Ja, kom med det. Og fast inn i andre. Skal jeg ta for det? Får du tykke fange det? Du går vel egentlig over alle forventninger det her, ikke? Det går bra når du venter. Jeg venter jo til gratis. Ja. Det gjør det lengre. Så du ikke Kenneth hadde vært oppe inne for et par år siden? Jo, men de har hengt på han og slått på han. Jeg har letet. Fikk han jo selen på som ettåring allerede. En kan ikke vente med å hive til slutter i på Sandra. Ok. Slipp den. Slipp den. Oi, du må ikke rive den. Nei! Slipp den. Jeg går. Ikke filme meg. Hallo. Nei, jo. Så er det borte. Jeg kan ikke se dem. Det er lett å knuse. Får du det? Du står stille, du. Bak. Ja, det var vinter på Stavanger i det. Hesten var en araberhest som heter Sandra. Og ja, Barlo kjenner vel de fleste igjen. Det var Akitaen, og så den dalmatineren heter Dixie. Ingen av de lever lenger, dessverre. Det var to veldig kjekke hunder. Ja. De er vel i hundehimmelen, de da. For jeg går ut ifra at de som tror på denne guden, og tror at det er et evig liv etter døden, ikke tror at det evige livet er reservert bare for mennesker. Det vil jo være veldig oppblåste oppfatninger om hvor viktige mennesker er. Nei, selvfølgelig, hvis det er noe evig liv, så er det for alle levende skapninger. For myggen, fluene, mauren, sånne prosesjonslarver, alt, eller ingenting. Kanskje, jeg tror ikke at det sitter en gud der og så ser maur, ja,
de kom ikke til himmelen. Mygg. Nei, mennesker liker ikke mygg, så nå sender de det i helvete. Nei, det folk i helvete også, vet da faen hva vi skal gjøre med myggen. Ikke kan vi sende den til himmelen, og ikke kan vi plage de i helvete mer heller. Nei, det er et dilemma for Gud, dette her. Jeg vet ikke hva vi skal gjøre. Kanskje vi skal skifte tema. Jeg tror ikke på Gud uansett, og det gjør ikke du heller. Det kan være at vi skal snakke litt om judo. Kanskje til og med i dag, jeg vet ikke. Jeg har sitter her liksom og venter på godkjennelsen på å ta med noe jeg klippte sammen i går fra judoklubben, men foreløpig har jeg ikke fått noe bekreftelse på det. Kanskje han ikke blir god nok, kanskje ikke han kommer i det hele tatt, den reportasjen. For han skrev jo allerede at han har lyst til å lage nye, men mener jo at det var godt nok. Det går jo an å lage en ny hver dag, i stedet for å vise repriser. Så judo, det tror jeg kan være interessant. Duen TV lagde jo programmet Stavanger judoklubb for lenge siden. Det ligger jo på YouTube det. Og da skal ikke jeg si så mye om Duen TV. Det er iallfall ikke det jeg likte best i verden, for å si det sånn. Det var et sled, det var et mareritt, men det har jeg fortalt om før. Du vet, det var jo jeg som måtte slite med å produsere alle programmene for Duen TV. Statens medieforvaltning, de var jo helt urimelige. De påla oss det. Altså, vi fikk ikke vår egen konsesjon, men var pålagt å redigere TV-programmer for Duen TV og sende på deres konsesjon. Altså, ytringsfrihet har det aldri vært i Norge. Vi fikk jo vår egen konsesjon til slutt. Altså, jeg nekter å sende programmer. Jeg satt jo og sendte programmene for alle, for Duen TV, for TV Sør-Vest og Kanal 1 og Stavanger TV og hva det nå hett, hele den der møkkagjengen som drev lokal-TV i Stavanger, for det var en virkelig møkkagjeng, altså. Halvår, ikke tro at jeg synes du er kul, altså. Du er ikke kul en plass, du er en møkkamann. Så jeg nekta, så var det ikke lokal-TV. Og når det ikke var lokal-TV, da skjønte de i Fredrikstad. Dag Løvedal og hun der justismorderen som jeg har glemt navnet på, hun som var ansvarlig for at Liland ble uskyldig dømt. Så nå var det så satt og så styrte konsesjonene. Men til slutt så klarte vi å trømfe igjennom å få vår egen konsesjon, så kom vi drita i både Haldor Lønningdal og Duen TV og hele faenskapet. Sorry, jeg begynner å bli hissig, men det er ikke lett å komme seg over det, altså. Duen TV er det største faenskapet som har eksistert på denne klode, for å si det sånn. Dessuten så var de kristne, eller hevda å være. Paul Inge Pedersen var ikke mye kristen, altså. Han var en gammel alkis. Ja. Så prøvde å bløffe alle med å drive radio og TV-stasjon. Jeg må jo si at han var jo sinnssykt morsom i sin talentløshet på radio med sånn «Hva mener du? Og hva kommer nå?» Og sånn «Sitter du i stuen og koser?» Nei, hvordan var det så? Det er bedre å sitte på do og høre på... Nei, det er bedre å sitte i stuen og høre på Duen enn å sitte på do og høre på P2, sa Paul Inge Pedersen. Jeg vet ikke hvor mange som har for vane å sitte på do og høre på P2. P2 står nå på i bakgrunnen her, da, men jeg har ikke hørt noe særlig etter, så jeg vet ikke helt om det er noen store nyhetssaker i dag. Hadde det vært det, så hadde jeg vel hørt det gjennom den buren fra gassovnen her. Største saken er vel spillet til Arbeiderpartiet mot Carl I. Hagen.
Altså, Carl I. Hagen er ikke min person det heller, altså han er ikke min favoritt, Carl I. Hagen. Men ja, klan rett og slett, altså. Og han sitter I Nobels fredspriskomité og er leder over Europarådet. Hva slags dobbeltspill er det? Det er jo helt sykt. Og så skal ikke Hagen få lov å bli Jeg må ha mer kaffe. Så skal ikke Hagen få lov å bli valgt inn I Nobelkomiteen bare fordi at han er vararepresentant til Stortinget. Når lederen av Europarådet sitter I Nobelkomiteen, hvor sykt er det? Og mye sykt her I verden. Jeg synes den kritikken som de gir av Pat her om dagene er jo helt på trynet. Pat så er han som vet mest om Pat Gondel, for de som ikke forstod hva jeg mente. Pat Gondel, en av de I Europa som vet mest om islam. Og så får han masse kritikk for tiden. Jeg fatter ingenting. Han har jo aldri sagt et eneste rasistisk ord I sitt liv, så vidt jeg har hørt I alle fall. Han kan jo ha sagt når han ikke på YouTube. Men prøver så å finne rasisme I det han sier på YouTube. Det finnes ikke. Men han veldig, veldig imot islam. Kanskje vi skulle rett og slett bare slippe til Pat, jeg tror det. Alle har godt av å se Pat. Jeg har en episode liggende på telefonen, jeg vet ikke helt hvilken det men vi tar den jeg har. Ja, for jeg kan ikke ta en jeg ikke har, da må jeg laste ned, og det gidder jeg ikke. Jeg tar den som ligger på telefonen, jeg. This video is for all you third world criminals who are flooding into Europe illegally by pretending to be refugees. You can watch it on the smartphones that you all seem to have with you. It's just to let you know that everybody knows you're mostly able-bodied, fighting-age men, thousands of whom are pretending to be children because you don't have a shred of honor, dignity, or shame between you. We know that you are not, in fact, refugees at all, but illegal invaders, opportunists, and predators, and that your disgusting behavior is making things much worse for genuine refugees who are not nearly as welcome here anymore, thanks to you. We also know that the American people dodged a bullet recently when they had the good sense to elect a president who will keep you and barbarians like you out of their country. However, having said all that, you won't get any trouble from us here in Europe. You see, we're multicultural. We're afraid to breathe too hard in case it makes us racist. So you can come here and crap all over our values and laugh at us, and we won't say a word. We're so self-consciously, decadently progressive that we've chosen to pretend that all cultures are equal, even backward, uncivilized ones like yours that don't even deserve to share the same planet. We're ashamed of our culture because it's so embarrassingly superior, and we think it needs taking down a peg or two for the sake of equality. And we're hoping that you primitive throwbacks will help us to do that by bringing with you the ugliest aspects of your ugly culture to drag us all down to your level. Well, it's not as if we haven't been there before, about 1,000 years ago. So, for example, if you arrive in Europe married to a child, Denmark and Germany are cool with that. There are now more than 1,000 Muslim men in Germany who are married to children. Isn't that progressive? And recently a court in Denmark ruled that Muslim migrants who are married to children should be allowed to stay together in case it infringes their, you've guessed it, human rights, a term that's been dragged through the gutter so many times on behalf of criminal chancers like you, it's absolutely worthless. Worthless to us, that is, but not to you, because when you commit the crimes that we all know you're going to, the bogus term human rights will be your get-out-of-deportation card. Not only that, if you sexually assault or rape a woman, again, as we know you're going to, our progressive politicians will try their best to make it her fault, as the female mayor of Cologne tried to do after the notorious New Year's Eve mass assault. If you rape a female No Borders activist, her colleagues will pressure her to keep it quiet in case it gives people the wrong idea about violent third world savages like you. And if you find yourself in Austria raping a 10-year-old boy in a swimming pool, relax, your conviction will be overturned on appeal because the judges believe that you might not have known that a 10-year-old boy didn't want to be raped. Yes, our judges in Europe are very progressive. In other words, they're on your side.
The police and media too will conspire to keep your depravity hidden from the general population until it hits them squarely in the face, as it does now frequently in wide open Sweden, the rape capital of Europe, thanks to you. Earlier this year, it was reported that nearly half of Sweden's women are afraid to go out on their own after dark because, well, we're not really supposed to say what the reason is, as that would be racist towards the lawless human vermin like you who are assaulting and raping Swedish women and children. Everyone in Sweden is so terrified of being a racist, you can do what you like. You can gang rape a woman in a wheelchair for hours, as happened just recently, and the police will let you go because they're not convinced that she fought back hard enough, what with being paralysed with shock and fear and all. And then when local people get angry about this, leftists and feminists will organise a demonstration against their racism. You can't lose. If you're wanted for a crime in Sweden, which no doubt you will be, nobody will be able to identify you. The police don't like to issue a description of wanted criminals because it will almost always be somebody who looks like you, and that would paint a truthful picture of mass third world immigration that the Swedish government doesn't want people to see, because then even the docile Swedes might start to realise just how comprehensively they and their country had been betrayed. For this reason, the authorities in Europe generally are far more likely to crack down on their own citizens who publicise your barbaric behaviour than they are to address the behaviour itself. And you don't even have to feel ashamed about any of this, which is just as well, because you wouldn't know how. Whatever depths of depravity you sink to, masturbating in front of women and children, defecating in the street or in a public swimming pool, you really are a classy bunch. You'll never be held to account for it. Somehow we will always contrive to make it our fault. You can even sue the German government if they don't move quickly enough to give you all that free money you came here for. We all know you're unlikely to work for a living because you're so damned ignorant you're unemployable. But we welcome that difference in Europe today. We celebrate diversity. So if you're coming here to Britain, here's a handy multicultural tip. Make sure you bring as many wives as you can. They can all collect benefit. Might as well claim what's wrongfully yours. Although I should point out that if you're coming here from Pakistan because you've heard from your cousins about the rich pickings to be had gang raping English children, you should know that the English police have finally been shamed into addressing this problem against their will, so there is a chance that you will be arrested and end up in prison. But don't worry, you'll find so many like-minded perverts in there with you, it'll be just like being back home in Pakistan, where you belong. Anyway, I hope this little video will be of some help, and that perhaps some small dim light bulb in the back of that stunted growth you call a mind will help you understand that behind the sunny multicultural smiles and the positive buzzwords like tolerance and diversity, that you are in fact about as welcome in Europe as an avalanche of toxic medical waste. And that's because you have gone out of your way to make yourselves unwelcome. The measure of you as people, as men, is that the hand of friendship has been offered to you and you have tried to chop it off. A golden opportunity that you don't deserve has been given to you on a plate, but all you can think about is smashing the plate. Freedom and prosperity are yours for the taking, but you're too stupid and downright uncivilized to understand or appreciate it. Instead, you aspire to dominate the ruins of a society that you'd like to destroy. You won't be happy until we're all living in the same kind of repressive, backward, third world sinkhole that you couldn't wait to get out of. How stupid are you? Of all your deeply unpleasant qualities, your arrogance is the most embarrassing to behold. You are the people on this planet with the very least to be arrogant about. You have absolutely nothing to be proud of. Your disgusting misogynistic culture is an insult to civilized people and a stain on humanity, and so are you. Your instincts are crude, ugly, and destructive. You contribute nothing because you have nothing to contribute. All you ever have to offer is moronic violence and phony grievance. You are the eternal aggressor who yet somehow manages to be the eternal victim. That's a neat trick. Well, the good news for us and the bad news for you is that this is all going to end soon, because people have had enough of it now and they've had enough of you.
Your greatest error is mistaking European generosity for weakness, because that's the impression that you've been given by the current crop of bedwetters, shysters and crooks who run things here. But they won't be running things for very much longer, because so many people in Europe are now sick to death of you and want you gone. People who welcome immigration and who are happy to live in a genuinely multicultural society of mutual enrichment and mutual respect have realized that your presence here makes that completely impossible, and that as long as you are here, it will remain impossible. So millions of people in Europe who once were tolerant and welcoming of you now don't want you anywhere near them, and especially not anywhere near their children. That's some reputation you've got yourselves there, but nobody can say that you haven't earned it. You and that rancid rape culture of yours 1,000,000 times over. You've blown it, boys. You've blown it big time. You've revealed yourselves to the civilized world. You've shown us exactly who and what you are. And now I'm afraid you'll have to excuse us for despising who and what you are, which is why we will not be dragged down to your level. Some will, of course, because thanks to you, there are plenty of angry people in Europe more than willing to take to the streets and deal with you violent scumbags in the only language you seem to understand. But most of us will use our democracy, a civilized concept that you animals wouldn't understand, to remove the treacherous, cowardly politicians who have allowed you to poison our society half to death, and to elect people who would change the law to something resembling sanity, so that it's no longer possible for activist judges to let predatory scum like you remain on European soil for any reason whatsoever. And then you'll find out how welcome you are when your worthless criminal arses are swiftly deported right back to that moral cesspit that you crawled out of, with or without documentation, never to be allowed back into Europe again, and stuff your goddamned human rights, with all due respect. Ja, Pat, han vet hva han snakker om. Det er vel en av de i Europa som vet mest om islam. Jeg kan bare anbefale et abonnement. Nå skal vi ut i kulden og filme. Skal vi se om vi kan finne noe å lage værmelding av. Jeg har ennå ikke fått klarering på det judo-innslaget, så det kommer kanskje i morgen, eller kanskje det ikke kommer i det hele tatt. Nå skal vi i hvert fall slutte av med å se hvordan Norges Bank behandler oss stakkere som bor i utlandet. Ja, dette er den gamle plassen til Raoul. Gamle Los Meritos. Og dere vet jo, en del av dere, at rett ved siden av her er det en sånn minibank. Og det er når jeg skal besøke den, at jeg virkelig får høyt blodtrykk, altså. Altså, Norges Bank, hva er det de holder på med? Skal de gjøre kroner fullstendig verdiløse? Her setter jeg inn et kort for banken min. Og så du kan faktisk velge svensk, men det vil ikke jeg ha. Jeg må jo ha engelsk. Så det får jo ingen se. Og så vil jeg selvfølgelig ha cash withdrawal. Vet dere? Jeg vet ikke om jeg får opp. Jeg skal i hvert fall ha det på krabret i kant. Jeg må jo ha 150 euro. Ja, det er det jeg vil ha. Men altså, problemet er at jeg vil ha skrevet en kvittering. Ja, det koster jo nesten 10 kroner per euro. Jeg vil ikke gjøre noe mer etterpå, nei. Jeg har nesten aldri lyst til å gjøre noe mer. Ikke sant? Se her. Det er helt sprøtt. Jeg vil i hvert fall ikke at banken her skal bestemme vekslingsgebyret.
Dette til å bli i skikkelig dårlig humør av, altså. For det at ja, da kommer kortet mitt og pengene ut. Men jeg skulle hatt ut 30% mer. Så, please take your money. 30% for lite kommer der inn. Eller kommer der ut av den banken. På grunn av den sinnssyke rentepolitikken til Norges Bank. Nå er det på tide å sette opp utlånsrenten, altså. Opp med renten. Vi kan ikke ha en verdiløse krone. Imagine there's no heaven.